ganske godt inne på fjellet. Ikke så langt unna svenske grensen. Jeg kom hit hvor jeg hadde planlagt jeg skulle være i dag. Så jeg slår opp teltet her, og så skal jeg bruke dagen i morgen på å feske inn her med kulden. Før jeg går videre opp i selve hoveddagen. Men nå skal jeg få opp teltet. Nå er jeg litt sliten, kjenner jeg. Jeg skulle ikke tro det skulle bli kjølig på en sommertur, men det ble det faktisk. Jeg gikk meg rett og slett tom, og ventet med å klippe på meg klær. Jeg har fått på å sette opp teltet, så jeg ble skikkelig kald. Men nå har jeg fått på meg tørre klær og fått i meg litt sjokolade og vann og fyret litt primus inn i teltet. Så vi kjenner det. Livsgnisten begynner å komme tilbake. Så skal jeg komme meg i soveposen og komme meg i soving. Jeg regner med at det blir ikke å søle opp på dagen i morgen, for sola blir sikkert å lage bastuering i morgen tid, liksom. Det er 50 leieboere inni her, så de må ut for kvelden. Det er helt sikkert. Det ligger an til en helt nydelig dag i kvelden. Perfekte temperaturer og relativt lite insekter. Topp forhold.
Jeg kjenner enda godt etter gårdagen. Men det var så grunt det vannet at det gir meg mest vegetasjon på sluket i stedet for fisk. Så jeg tror jeg går tilbake til teltet, så tar jeg meg en sen lunsj. Og så pakker jeg sakene mine, og så går jeg opp til vannet. Jeg tror det er en god plan. Jeg tror det blir vanskelig å få noe fisk. Kanskje med flua og dupper og sånn. Det har ikke vært antydning på hverken sluk eller makk. Jeg er klar til å flytte meg knappe 800 meter i luftlinje opp. Det skal være rimelig fort gjort. Og da kan jeg få begynne å bruke denne. Så jeg slipper med meg. Så da er det slutt på bæringen. Det ser jeg frem til. Frem. Det var jo ikke langt å gå i hele tatt. Jeg lå rett opp ned. Jeg ser rett ned på forrige løyplassen. Så. Men i går så var jeg så sliten, og det kom en del regnbyger, så jeg så det ikke likt. Som dere ser, eller som dere sikkert ser, så er jeg jo ikke alene her. Sjelden går alene i fjellet, spesielt nå. Men det går greit. Skal det bli godt å slippe av styggen på ryggen. Her skal jeg sjøsett. Helvete hvor mye det var. Det var ikke fritt. Nå må jeg smøre seg litt hell da. Helt vindstille, så er det jo sikkert 15 varmegrader. Så jeg skal si litt om det med insekter, for det vet jeg en del sliten. Jeg var hysterisk selv. Jeg trodde de skulle ta livet av meg. Men hvis du gjør de rette tingene, så kle på deg. Bruk kleder som er innsatt med sånn permetrin. Eller kjøpe permetrin og spraye kledene dine selv. Så du sparer deg for mye ubehag. Og så er det egentlig bare å utsette seg selv for det. For det tar ikke livet av deg. Det kan være ubehagelig, men... Og så kommer de sånne, det er ikke hele tiden, det kommer de sånne svermer, og så går det over, og så kommer det nye svermer, og så går det over. Det er bare å gradvis eksponere seg for det, så blir det enklere. Må ikke la det hemme seg. Jeg kjenner i hvert fall ett myggstek på hånden. Det synes jeg ikke er så aller verst. Ett myggstek og så mange mygg. Det er ikke så verst. Nei, nå skal vi få stoppe fast den styggen på ryggen. Så skal vi komme oss ut på vannet.
Det är öde öj. Det blir helt rätta. Den här fäskar runt i det här. Ska väl ha mest möjlig bris för att slappa ner insekter. Alltså. Uppe i moreneryggen där, det var... Det gick inte slått helt uppover på moreneryggen, så var det ju djungel bakom. Så det orskar jag inte. Det var det väldigt fint, så här tror vi satt upp tält. Nej, här är det garanterat. Nu får du mest bris. Jag syns det är lite grejt. Och med tanke på att det ska bli varmare så gör det absolut ingenting att det är lite bris. Kjenner hvor den er lang dag. Fesket veldig mye og tok siste forflatningen. Det var litt greit å ha gjort. Men dessverre ingen fisk. Jeg har ikke hatt kjenning med fisk. Jeg har bare sett fisk som har vaket. Så håper på en litt bedre dag i morgen. Jeg har med meg tilbehør til 4 fiskemiddager. Så jeg håper ikke jeg går på en liten smell her. Neida, for å være optimist. Jeg har trua på at det kommer til å løsne i morgen med fiskeriet. Så da får jeg bare hive meg på en real turmat nummer 2 i dag. Jeg merker at sola nå gikk ned at temperatur då falt ganska betraktligt liksom. Så jag tror jag ska bara få kokt upp här nu också. Laga en mat och komma i tältet. Så jeg er ute i et sånn lite bottensøkke med makk på. Kanskje det ligger for jeg skal vente på meg i morgen tidlig da jeg står opp. Men det er bare en liten time etter nå, så er det mørkt. Og da, kanskje det stiger inn noe stort inn på grunnen. Vi får se.